Og jeg heter Cecilie Redersk-Kamme. Jeg spiller på Arne Bjørnar sitt jente 19-lag. Og går på Tertnes videregående. På fritiden så spiller jeg fotball og er med venner. Og gleder meg veldig mye til lørdag. Hva skjer da? Da skal vi spille finale i NM mot Stabæk. Kjempeflott. Lykke til. Takk, takk.